Se her, nå skal jeg fortelle en historien. Ja, legen ville bare... Nei, la Brage fortelle. Dette er jævlig morsomt. Ok. Få se. På sånn, i andre klasse så satt jeg og fader ved siden av hverandre. Og sånn, en gang hver dag, sant, så luktet fingrene hans sånn jævlig drit. Og så sa han noe sånn... Så sa du... Si det igjen, si det igjen. Kom an. Si det igjen, Brage. Hva sa du? Si det igjen, Brage. Jeg skal bare høre deg nå. Faen, si det igjen. Si det igjen. Jeg ler så jeg griner. Si det igjen. Greier man det at... Fader... Du får bare si det så går an å forstå det. Noen ganger sånn så luktet faders finger sånn jævlig dritt. Og så ja, og så sa han at han sånn luktet Si det. han sa han hadde sånn lukteslim, sant? Og jeg trodde på det, men en dag så sa han bare... Så sa han sånn her, det er ikke lukteslim, jeg bare piller meg om Lukteslim? Ja! Jeg gikk i andre klasse, jeg kan... Fy faen! Lukteslim? Det der er faen Brage. Helvete. Det er mest forstyrrende jeg har hørt om i hele mitt liv, og jeg klarer ikke til å le. Helt rundt øynene mine, det saltet på noe, for jeg har gnedd så mye. Ja, men det var jævlig tidlig. Men det... Hva faen er lukteslim for noe? Jeg vet ikke. Jeg gikk jo bare i andre klasse, og det gjorde du også, og jeg trodde på det. Og så sånn, det gikk kanskje sånn 2 uker før du sa sånn, Brage, det er egentlig ikke lukteslim, jeg bare piller meg opp i ræven. Jeg klarer ikke til det. Shit, det var magetrening. Hvordan kan ikke jeg huske dette her? Jeg vet ikke. Vi satt jo rett ved siden av hverandre i andre klasse. Jeg husker det så godt. Du traumatiserte meg sånn. Skikkelig. Jeg lurte på hvorfor du tok alltid sånn. Du tok alltid fingeren sånn opp under nesen min og bare sånn lukket.